Oi. Ja, dette er jo det samme teamet som han spilte mot meg. Ja, det er han de skal inn i sin nye dag. Ja. Jeg tror jeg må ta ned lyden litt sånn, fordi you's breaking my ears, man. Oh, sorry, man. Jeg breaket mine egne ører òg, så. Men Sorry. Lots of projectiles. Oh, pressure. Oh. Oh, der. Nå har vi noe. Oh. Goten sa jo òg sick cambos, men vi så ikke noen sick cambos nå. Oh. Der. Nå ser vi sikkert sick cambos. Yes. Oh. Oh! Oh, nei. Det her tables have turned, maybe. Oh. Ah, jeg føler ikke det var verdt det. Sånn. Level 1 Gohan. Å. Det er noe Å! Dragon Rage. Dragon Rush. Nå kan han gjøre damage på Gohan. Og Gohan er jo egentlig trumpkortet til Eren. Eren? Ja, for han har en sick Gohan, synes jeg, da. In my honest opinion, fam. For jeg Spesielt med alle de shit. Her må han bytte ut. Nå må han bare bytte ut. Han får ikke byttet ut. Nei. OK. Det var en adult Gohan vekke. Allerede. Nei, du får ikke byttet ut hvis du er inni veggen. Med mindre du bruker en bar, da. Ja. Nå får vi se. Nå bommer han på den komboen òg. Nå kommer Raw Gotenks inn. Eren er god med 18, da. Og så bytter han ut til Gohan igjen. Ja. Ja, for å ta vekk Blue Health. Men her har du en diger. Fortsetter bare. Ja. Det Jeg lurer på om Eren gjør en ja. Nei, den treffer ikke. Den treffer heller ikke. Men her kan det være nei. Jeg trodde Eren fikk en kill cambo der. Forresten, kjenner du at du byttet fra Majin Buu, egentlig? Jeg klarer ikke å spille Majin Buu. Er det vanskelig? Jeg har et par karakterer jeg vet hvordan Jeg vet sånn halvveis hvordan man spiller Hva var det for noe? Gotenks i luften og overhead. Ja, jeg klarer ikke å spille Jeg klarer kun å spille Yamcha. Det er faktisk tingen min. Jeg kan kun spille Yamcha, og der er Trunks død. Men jeg kan kun spille Yamcha, altså litt vanlig Goku. Jeg kan ikke en tredje karakter, så Det er problemet mitt. Så ja. Enten så må jeg bare lære meg skikkelig cambos med Jeg tror du må bare lære deg skikkelig cambos. Ja. Goku Black og Goku Blue, så karakterer du nødt til å ha cambos, ellers er du screwed. Ja. Jeg bare velger dem fordi de er Gokus. Nei, de er veldig annerledes for vanlig Goku. Ja. De går helt på mix-ups. Ja. Ja. Dette ser ikke bra ut for Eren, fordi lite liv og der. Bare dead. Destructive finish! Destructive finish! Jeg liker ikke at Gotens dabber. Ja. Det er ikke lov. OK? Det er bare ikke lov. Det er ikke gøy å være i blokkstrøm.
Men chip damage kan du ikke drepe her, sant? Alright. Ok. Så det er et sånn fighting-spill. Men det er veldig mye chip damage å spille, ja. Så... Jeg liker veldig godt i Guilty Gear, og så... Street Fighter. Street Fighter så går det jo ikke an å... I Street Fighter 4, det går an å chip damage. Jo. Bare... Ja, i Street Fighter 4, men ikke i Street Fighter 5. Jo. Jo, med Super, men det er ikke gøy. Fordi du må waste en Super på chip damage. Men gjør det egentlig. Men jeg, i Guilty Gear så er det nice å bare chip damage kille med... Fordi Dragon Install med Soul gir deg masse chip damage på alle angrepp. Åh, fuck. Here's some good combos. Den camboen er egentlig ikke god. Åh, egentlig ikke. Massevis av damage scaling. Han ser skikkelig kul ut da. Det er massevis av damage scaling på den komboen da. Han ser skikkelig kul ut da. Åh. Åh. Der, Tom. Boom. Tom bare take out the trunks. Åh, nei, dette kommer jeg ikke til å treffe, nei. Oi, var det en wobble hvis den traff? Nei. Nei, bare siden to. Super bomba! Ja. Jeg er faktisk usikker på den treffer. Ser ut som man kanskje kan overleve, men... Der, nei. Nei. Bare den level 3 i Gold Tanks gjør så lite damage, så... Oh, here we go. Oi, level 4, Gohan. Det kan være et eller annet sånn. Var det Chun-Li Airlegs? Dette ser ut som det kanskje kan være en kill combo. Ja, det var en kill combo. Level 5. Kan han komme seg helt opp til level 7? Og han har full sparking. Dette kan være en comeback. Level 6. Fuck. Nå ser ut som... nei. Han har Gotenks combos. Regenerator, sagt man sier ikke hørt, nei. Nei, dette er dead. So, it's over. I can have the high ground. It's over, Anakin. I have the high ground. Ja, liker Star Wars prequel memes. Så, De går aldri ut på dato. Nei, my to kick. Bytte ut til Trunks. Ja, nå får vi se. These projectiles. Så ut som man prøvde. Nei, det var andre. Nå får vi se. Nå kan det være noe å skje. Jeg vet ikke. Ser ut som Tom har overtaket. Selv om det er ganske likt. Men egentlig ikke noe lenger. Egentlig ikke noe lenger. Ja. Uff, dette ser ut som det feels bad, man. For... Erin.
Ja. Nå får han prøve å regenerate Gohan. Ja. Boom. Hey, that's pretty good. Men nå kommer Vegeta med masse health. Ikke like mye meter da. Hvorfor? Det er litt sånn... Vanskelig å reagere til? Ja, det er vanskelig å reagere på den der... Det der knallet til Vegeta der han bare plutselig launcher frem. Ja, det koster han også en bar da. Ok, ja. Da så. Det balanser jo det litt ut. Fordi det er vanskelig å reagere til, og det ser ut til å være sånn safe på... Hvis du nærmer nok at han bare flyr forbi deg. Og dette treffer, ja. Ja, men nå er 18 veldig lavt. Ja. Ja. Og hvis han hadde byttet ut 18, så kunne han sikkert overlevd mye lenger. Men det er en sånn... Åh! What? Bare randomly. Men nå blir alt til recoverable. Ja, hvis han får en grab nå og får byttet ut til Gohan igjen. Ja, det gjorde han. Fikk vekk den recoverable healthen. Nice play there. Men han har fortsatt Vegeta å grue seg til. Ja, nå ser det ut som... Nå må jeg nesten bytte ut Trunks eller så dør Gohan. Åh! Åh, der. Det gjelder sparket. Nei, nå ser det mørkt ut for Erin. Ja, banen er ganske mørk. Du... Men håret er ganske lyst. Åh, der er en grab. Åh! Åh! This is a nice combo. Og prøvde å... Men han kunne ikke både ta sparking og lande før den. Åh! Au! Ah. Ah, nei, han har i hvert fall sparking, så han regenerater. Som er bra. Du har ikke lyst til å... ikke regenerate når du blir truffet så mye shit. Boop! Men der er han død. Der, ja, just dead. Dead. Straight up dead. Ja, feels bad, man. Feels bad, man. Tom, skal du komme til deg da? Ja. Jeg bruker bare en rød sånn. Yo. Det var good match. Jo, takk.